Takk skal du ha. Jeg har fått beskjed om å snakke om Norge som spydspiss. Hva trenger dagens og morgendagens elbilister? Tenkte jeg skulle begynne litt med å se. Den var litt treg, den her. Sånn. Begynne litt med hvorfor vi vil ha flere elbiler. EUs utslippskrav til nye biler er på 95 gram i 2021. Dette jobber de jo hardt med i Europa. Er det noen av dere som vet hva vi ligger på i Norge så langt i år? Noen som tør å gjette? Eller som vet det? Nei? Det er ganske imponerende. Og grunnen til det er jo nettopp elbilene. Vi har nå en markedsandel så langt i år på 43,9% på personbiler. På varebiler går det litt treigere, selv om det er en liten vekst, og det blir en vekst fremover nå med ny ordning, så det er på 5,1. Tilsvarende ladbare hybrider er vel på en i overkant av 10%. Så dette er jo grunnen til at vi totalt sett har lave CO2-utslipp fra nybilsalget, nybilparken i Norge, sammenlignet med det som er i EU. Dette er forresten antallet. Vi har ved utgangen av oktober 252.000 person-elbiler og 7.000 varebiler. Hva utgjør dette da? Hvor viktig er det med tanke på klimakutt? Hvis vi har en gradvis opptrapping mot å nå 2025-målet, 2025-målet at vi kun skal selge nullutslippsbiler i 2025, dette er en tenkt graf, men om vi følger cirka en sånn type bane, så vil vi ha nærmere 1,2 millioner elbiler, inkludert varebiler, ved utgangen av 2025. Dette er utslippene fra veitransport, 2018-tall, 4,68 millioner tonn CO2-ekvivalenter fra personbiltransporten. Når vi 2025-målet med den opptrappingen jeg viste, så kutter vi 45% av utslippene herfra. Så det har utrolig mye å si, og det er utrolig viktig at vi kutter utslippene, nei, at vi har den opptrappingen så raskt som mulig, for hvor raskere vi får høye markedsandeler i nybilsalget, hvor raskere får vi også en bilpark som er elektrisk, og raskere kuttes utslippene. Tunge kjøretøy. Dette er lagt inn tall på varebiler kun. Vi håper jo også at det skjer mer på, det er ikke lagt inn, på tyngre transport også. Og så lading da. Vi er nå ved utgangen av 2019 snart. Det er ikke så lenge til 2025. Det kommer i hvert fall 20-30 nye elbilmodeller til Norge neste to årene. Politikken ligger forholdsvis fast, og folk er interessert i å kjøpe elbil. Det som er en av mine største bekymringer er at vi ikke klarer å bygge ut ladeinfrastrukturen godt nok, med tanke på den opptrappingen vi kommer til å se fremover. Det vi ser også er at med flere elbiler med lengre rekkevidde, så øker andelen som bruker utlading. Og det er jo fordi folk kjøper da elbilen som en nummer én bil, og bruker den til alt, og bruker den da på lengre turer. Tidligere så var det mange som hadde en elbil med kort rekkevidde, og ladet den kun hjemme, tok den aldri på langtur. Så behovet for hurtiglading øker faktisk med elbiler med større batteripakke. Nå er det også andre ting som vil ta behovet ned, som for eksempel det at vi får lynlading, for eksempel, raskere hurtiglading. Men uansett, behovet øker. Og fra forbrukersynspunkt så er heller ikke dette her så veldig bra. At det er ofte litt kluss. Det kan ladebransjen få lov til å forsvare seg på etterpå. Jeg tror de vet det selv. Når vi spør elbilistene, dette er fra elbilisten 2019 med 16 000 respondenter, så svarer 87% at de har opplevd at hurtigladeren ikke virker. Det er jo ikke bra, men hvis det skjer en gang, så er det kanskje ikke krise. Men når vi spør hvor ofte det skjer, så sier 56% av disse at det har skjedd av og til eller oftere. Det skaper usikkerhet hos forbrukeren.
Og det også en av grunnen til at man må ha mange hurtigladere på en hurtigladestasjon, så du skaper en trygghet hos, hos forbrukeren. Og det vi selvfølgelig heldigvis i ferd med å få. Det jo heller ikke bra da, at 25% av elbilistene enige at de jevnlig opplever ladeangst. Rekkeviddeangst, det liksom ikke noe man snakker om lenger. Det kanskje noe man opplever de første ukene man har en elbil. Etter hvert så lærer man da hvordan den fungerer, og, og man har, har på en måte kontroll på det. Men det å komme fram til en hurtiglader, og så virker den ikke, eller det en stor kø der, det en større usikkerhet. Og det det viktig at vi klarer å løse med tanke på alle elbiler vi skal få fremover. Og så det med kø. Det en god del kø på hurtigladestasjoner. Og det ofte en utfordring fordi vi ofte lader samtidig. Og det jo utfordringen også for bransjen, for det vanskelig å bygge ut nok kapasitet til at alle skal kunne lade fredag ettermiddag. Det en av de største utfordringene fremover. Når vi spør i elbilisten om de opplever kø når de skal utlade, så sier 64% at de gjør det av og til eller ofte. Og det økt med 10% fra i fjor og 25% fra i forfjor. Så flere opplever kø i dag. Og skal vi klare å få alle med oss til å kjøpe elbil, i dag det 9% av bilparken som elbiler, så må vi løse dette. Hva ladebehovet da, fremover? Per i dag så har vi en 250 000 personbiler, og noen få varebiler. Og vi har ca. 2200 hurtigladere. Det kan være flere ladere på en stasjon. Med over 2 millioner elbiler ved utgangen av 2025, gitt at vi skal ha ca. Samme dekning som i dag, det kan jo diskutere om den vil være bedre eller dårligere, men det flere faktorer som spiller inn. Da trenger vi 9600 hurtigladere ved utgangen av 2025. Så det en formidabel oppgave, og bransjen, ladebransjen gjør mye på dette området, men vi etterspør også litt mer engasjement fra myndighetshold. Og så det ikke bare personbilene som skal lades fremover, vi skal elektrifisere hele transportsektoren. Ferger har vi allerede flere av, og tungtransporten kommer også etter. Så hva skal til? Vi etterlyser litt mer at myndighetene tar litt mer ansvar for planlegging. Bransjen skal bygge ut. Det skal skje all hovedsak kommersielt, men man må ha en plan for hvordan det skal gjøres. Med tanke på å etablere store ladeparker langs hovedveinettet, trenger også hurtigladere langs fylkesveinettet og i hver kommune. Og så det siste punktet som veldig viktig. I dag tariffsystemet, så avgift man betaler for å ta ut mye effekt, den slår jo heldig ut for lading. Så rammebetingelsene for lading må endres hvis vi skal klare å bygge ut det vi trenger for en elektrisk transportframtid. Takk for meg.